Hei, dette er Gullhus Odda. Her inne i butikken har vi eventyrbokser som har over 16 forskjellige gullsmeder som leverer håndverk som er både støypt og laget fra 0 til 100. Jeg har deltatt i CraftGo og har fått et fabelaktig nettverk som har gjort at jeg har lært utrolig mye. Jeg har lært meg å planlegge bedre, timeplan, har vært kjempegreier, storytelling, at det er faktisk struktur å bygge opp i dette her. Så jeg ser veldig frem til å fortsette samarbeidet med Norgesvel og Per Gunnar og deg.